bara ta med dig upp i kaffe igen och det är inåt. Vi står och sitter allt eftersom. Det var nog sitter lite fram på golvet då. Det går fint. Och Magnilla och Kristina där kan kanske fortälla lite om hur det var för det gamla laget. Ja. För 85 år sedan då blev jag född i den sänga där. Den får du lägga ner märke till. Den är lite kort. Ändå högre. Ja, alltså för 85 år sedan då var jag född i den sänga som står där. Ja. Och det blir en jente. Nummer 6. Torben säger det att den går fel väg. Det blev båda på larvs istället för på tvärs. Så det blev lite speciella. Ja. För far låg upp, alltså upp i den voggan, man måste ju ha fötterna på golvet då. Och jag låg upp på magen. Okay. Och så gick han fram och tillbaka. Okay. Och jag kan ju fortälla lite om när vi höll på att leka, och jag har i alla fall blivit fortalt det, att när han lekte med de andra som var lite äldre, han var säker det, så var det en gång att de for och sprang efter varandra. Och då hivde han sig upp på den biten där. Det var jorden där så kunde ta en far. Ja, nettopp. Ja. Fint att du... Och så hivde han sig upp och kom sig. Ja. Och nådde Kina. Han måste då upp och med händer först och så hej man. Ja. Ja. Men det kan du få pröva efterpå. Nu är det här. Det var nog det. Ja. Så... Nu kan du få se några ord. Jag ska fortälla lite om dig. Om då var hon Magnhild, ja, kanske du var 3 år. Ja. Och så for hon där i och stabba ute. Det var tidlig om våren. Och han far här sätter sig ner på stabben för han hade helt på kläft sån skida. Ja. Och så gick hon Magnhild bort den och far och stod och såg upp i ögonen. Och så säger hon det. Sätter du här, hon kunde inte snacka rent, sa sig ärren. Sätter du här och studera och be till Gud. Vad far sa det att i dag ora kommer han aldrig till att glömma. Nej, det sätter sig fast med en gång. Då visste hon vad hon hade. Ja då. Ja, det var många minne för sin med. Men det var jamen sant det mycket att göra och i alla fall om våren. För det första så var det nog jag och Jernfrid. Ja, du kanske du var med, du och Magnil. Och när sauren skulle lampa så var det nog vi som stod färdiga och ta emot dig. Det ena inte det andra. Och den dagen när vi skulle släppa dig ut, det var nog rena högtidsdagen. Då får du inom lärare och då skulle du passa på att släcka träkje. Att det lomba inte där på 11, för 11 kunde ju av att det var stora. Ja, nej, det var... Ja. Jag kom på en annan ting, och det vet säkert du mer om. Att far måtte... När det den dagen jag var född, var det snö den dagen? Det hade varit fint väder, det hade det, men plötsligt så snudde det. Och så först var det regn, och så plötsligt så kom det ett fält snöfall. Ja. Och han först tänkte med sig att då var det en ting att göra, det var att ta sluffa. Står hon rätt in i läden ändå. Sluffa, den sätter han upp på en sorts skodesläde. Och den var där han kjavde ner åt sjön och hämtade jordmora. Ja, ut i Utvik. Och då var det massor snö. Ja, det var Utvik och jordmora var. Så han måste ro ut i Utvik.
tilbake. Ja. Ja. Og ellers så kunne vi jo være litt sånn, det var en gang jeg og Jenfri, da var vi litt fornærmet. For vi lå oppe på Kovelema, som vi sa, og der oppe hadde vi julegavene, det vi hadde kjøpt. Og naturligvis, jeg tror du, Magnil, hadde fått sett deg før, men så kom du og skulle opp på Kovelemen og se. Og så kom hun mor, og hun sa et kvart til deg, men hva det var, det har jeg glemt. Det var et kvart. Jeg tror jeg husker det bedre enn du, akkurat det der. Da sto jeg i stovet der, for det husker jeg. Ja. Og så ville jeg se de der koppene som dere hadde kjøpt. Ja, ja. Ja. Og så fikk jeg lov å komme opp og se, for de brukte jo før jul å pakke ut det der og se på det. Det hadde ikke så mye å finne på. Så man måtte se på gaven som en skulle gi, men mor eller far måtte ikke vite om det. Og så fikk jeg ikke lov å komme opp da. Men så sier jeg det, ja, men jeg vil ikke komme opp når jeg ikke får se koppene, sa jeg høyt. Og da hørte hun stå mor ut på det. Og mor sto der også, og da var ikke vi gode, jeg og Jenfrid. Og så sier jeg, da skjønte vi rett om mor hører hva du sa. Men så sa mor at nei, hørte ikke hva hun sa. Nei, det var ikke lekkert over. Nei, det gjorde ikke det slått. Men det var det i alle fall. Ja. Og så, ja, hvis jeg går så langt så tilbake til jul, så hadde jeg betet den akkurat den samme. Så fikk vi alltid en pakke fra Dovre, fra brorens far, som var lærer og kirkesanger, som de sa i den dag. Og den pakken, nei, det var noe lukket til stås. Hvor mange ganger vi klei opp på senga der, og så tog vi patjen ned, og så riste vi på oss. Og skulle heire om det var noe inni, så ja, hvis det skranglet, så var det fargeblyanter, eller blyanter. Og stundet var det sånne lange, lange løtjer med kjeks på, søte kjeks. Og så var det masse med bøker, sånn som vi skulle ha til teikn i, og sånne som vi ikke, jeg var nok knapt inn å lese til første tider da. Men da var det store bokstaver, så da leser vi ut disse bøkene der det var stas. Og da kvelden kom, og alle hadde gått rundt juletreet og sånne, så var far den, så sa han far at, ja, nå skal jeg ta ned patjen opp og beta. Så han tog den ned, og han, ja, han var noe godt innpakket, det var ikke det, men det var med sånn med snøre, som vi sa, tjukketråd. Og han skulle leise opp alle knutene. Han så også bruk i den tråden, han. Og vi var så forarget. Hvorfor? Ta da en saks og knuppe av det oss. Jeg visste ikke å vente til han var ferdig. Men endelig så fikk han det ut av papiret, og vi straude på øverstolen på en sekk. Ja, på stilka. Og se hva som var inne i. Og det var stas. Nei, det var så stas. Og jeg vet at som regel så var det et brev, og det var direkte til noen far. Og inn i den der lå som regel en 5 kroner. Og det var mye de dager. Nå skal jeg fortelle litt om de der kurvene på beten. Ja. Ja, og den borteste, det var sånn sendingskurve, eller hva jeg skal kalle det. Når det var bryllup, så hadde man med seg både gomm og forskjellige julekak og alt mulig godt. Og man tok med seg til bryllup. Jeg forteller om. Og da sto vi på kne. Hadde sto gjerne på en sånn voldtepp og sånn, så vi ikke fikk vondt i kneet. Og så tok vi bot for bot. Og det hadde vi såpevann og hadde sånn hjemmekokt såpe. Og så
hadde vi noe vann på, og så skrubba vi den sånn at det ble helt kvitt. Det var så kvitt, det var så rent og lukta så godt. Men brukte dere sand? Ja, vi brukte sand av og til under krigen og sånn. Og det var like den ute i kjøkkenet der, eller koven som vi sa. Der også tok vi inn. Hvordan så dere? Hvem var, lå dere barna der og de voksne her? Eller? Når der, og når jeg var lita, da lå jeg i en slagbenk, som det heter, sånn at jeg kunne dra den ut, og så var det et lopp på som man satte den i med kanten. Og siden så avanserte du til... Ja, det, og de andre, de sov oppå der. Ja. Om sommeren så så vi på Stabøl eller Nyslovar som stod der. Er bildet det vi ser? Ja, bildet her. Og da så vi der oppe, ja. Men det heter ikke loftere der, måtte si den dialektnalle. Kovalema. Kovalema. Kovalema, ja. Ja, der lagde vi en glugge. Ja. Der er en, for at vi likte å ligge og lese om kvelden. Men det likte ikke far, for at vi skulle legge oss og sove. Og så gikk det på paraffinen, vet du. Ja. De telte på det og det. Og da fant vi ut at da hengde vi opp for et teppe, slik at far ikke så at det var lys på kommet. Så lagde vi å lese så lenge som vi ville. Men det hålet var vel også for at det skulle komme varme inn på loftet? Ja, det var det. Det var, ja. For varmen gikk opp da. Ja. De hadde jo ikke noe varme om natten. Det var elektrisk for de 52. Ja. Så det var kaldt om morgenen å stå opp og gå på skolen og sånn. Og så da måtte vi vaske oss i fjes i kaldt vatten hver morgen før vi gikk på skolen. Kaldt vatten. Hva tid kom pipa da? Pipa? Var ikke det jordet tatt her? Nei, det er jo lenge siden. Ja. Ja, vi bare husker at de fortalte at det kunne være en 200 år, men det er nå minst 50 år siden. Og da sier 250-300 år, jeg vet, det kan være enda mer. Nei, jeg har ikke peiling på hvor gammel den er, og man er eldre gammel. Og så den beten der, den som vi kaller beten, den som går over der. Den hadde de samme inn på ekranene som vi sier, for de hadde også et gammelt hus, og det er av samme tre. Ja. Hadde dere alt dere trengte på gården, eller fortell litt om hva dere måtte kjøpe, og hvor dere måtte dra for å kjøpe ting, og om de hadde penger til å kjøpe ting. Ja. Altså, generasjonene her nå, vi kjøper jo alt. Men dere kjøpte vel kanskje nesten ingenting i de årene der før krigen? Under krigen, da hadde vi det veldig bra da, vet du, for vi hadde i alle fall både melk og kjøtt og grønnsaker og sånt. Men ellers, og da var det ikke noe nesten for kjøpt. Men vi handlet jo mel og sukker og salt og... Og korn, det er jo korn. Korn. Ja, vi hadde jo korn og alt. Vi hadde korn til mel og sånn, men det gikk ikke an å bake av det. Det gikk ikke an å bake av det, så det fikk noen på sånne kort, og det ble bare sånn rått. Vi stekte det i noen sånne metallbokser som vi fikk, for eksempel fiskeboller i og sånt, men det var ikke godt å få det til, altså. Det hang ikke ihop, liksom. Men vi spiste noe, i alle fall grøt om kvelden, og byggrynsgrøt, og vi hadde grynmel, det var ganske godt. Jeg et minne til fra mor, og det var det når vi var i fjøsen, det var noen Ingeborg og Jemfrid av og til så styrte nere, og jeg. Gjorde ikke så mye, men jeg visste at når mor skulle dra ut av heistålet, så hadde hun noe som heter heigaffel. Og det var nok så tungt og travelt, og mor dro alltid ut i masse hei. Og så lagde hun noe som vi kalte vondra. Ja, sånne høybær. Og med et samesorten som vi viklet rundt om. Og der hadde vi en luke lenger fremme,
Og da sendte vi ned de vodlene, så de lå lada her og her ned i fjøsa. Så var snedde å ta de og ha de opp i etene til kyrne. Men det som var det likeste, det var mor når hun var ferdig med å få alle vodlene. Nå er det nok sånn. Nå skal vi ta oss en bønestund, sa hun. Og så bøgde vi våre kne etter med en heiståle. Og hun mor ba for seg og sine, og etter kom herrene. Hun skulle ha sett dem igjen. Tenk så mange etter kom herre. Jeg sa ikke så mye, men det var noe litt. Det gjorde jeg, det vet jeg, og det har jeg ikke glemt, at mor var liksom punktet, ja. Hun skulle ha sett oss alle her i dag, og nei, for en glede. At vi kunne møte oss, jeg må takke noe Toto for at du kom på det. Hvem skulle det vore hvis? Ja, det kunne få den kvelden. Men jeg tror at Toto må ha seg en...